Hei, hei, Jorunn her, og velkommen til kanalen min. Jeg har letet frem litt die-cuts. De her har bestisen min og Linn laget til meg. Og jeg var bare så glad når jeg fant en eske med julepynt. Og litt forskjellige dotter som jeg har letet etter, helt til jeg fant en eske. Altså, jeg tar og leter frem litt forskjellige ting, sånn at jeg bare skal ha noe å ha et utgangspunkt. Så ser vi hvor vi kommer henne. Litt blad fra Prima. Die-cut fra papirdesign. Og slim-line-kort. Slim-line-kort. Jeg kan ikke snakke heller lenger. Litt frem litt papir og litt kartong. Det artige er jo det at det var ikke helt sånn at jeg tenkte. Jeg tror ikke jeg tenkte det hele tatt. Men jeg har prøvd mange forskjellige variasjoner nå. Og ikke blitt fornøyd. Den der kunne jo blitt litt kul, men nei. Og så hadde jeg på en måte gått for den lyse grønne som base. Og det var ikke noe. Det ble ikke sånn som jeg hadde sett før meg. Så du ser, jeg har jo masse forskjellige her som jeg har kuttet ut. Men jeg kan kanskje få brukt det til noe annet. Kanskje. Men da har jeg i hvert fall bestemt meg for at jeg skulle... Jeg brukte et annet kort, eller annen base, eller jeg brukte den mørkegrønne basen. Og så har jeg vært og hentet meg noen ark fra Couture Creation. Det er en blokk som jeg kjøpte på hobbylagret for en stund siden. Jeg kjempekjøpte mange, mange ark, ja. Så, nei, og jeg liker kartongen, for den er ganske stiv. Passer helt fint til akkurat det her som jeg skal gjøre nå da. Og så hentet jeg, da brukte jeg det papiret fra papirdesign fra juleserien i fjor, eller den julenatten heter. Og puttet de på tredje puta, noen store og noen små. I og med at jeg skal ha litt figurer liksom inni her. Det er liksom sånn her jeg sitter og jobber. Mange ganger så er det sånn, nei, den der passer ikke. Nei, den der passer ikke. For det er ikke alltid jeg klarer å se det når jeg har arkene i lag, og så se om at de passer sammen. Jeg må liksom se det ferdige produktet for å finne ut om jeg er fornøyd eller ikke. Så jeg får jo masse rester da. Og den Merry Christmas, den tar jeg brettet litt, sånn at han popper litt i den. At han ikke står helt inntil. Og så er det å begynne å putte alle figurerne og sånt som jeg vil ha inni her. Og de limer jeg rett ned på. Og det er liksom sånn jeg sitter og jobber. Jeg sitter liksom og prøver frem og tilbake og har liksom alt liggende fremme sånn at jeg skal slippe å røyse meg for å gå og lete etter ting. Så det er mange ganger jeg bare tømmer ut alt sammen jeg har og legger det på siden av bordet mitt sånn at jeg har å plukke og se for meg. Så mange ganger så er det jo ikke det... kortene tar ikke så veldig lang tid å lage, men det er liksom denne prøvingen og feilingen, det er den som egentlig tar litt tid. Men jeg må jo si at jeg har blitt en stor fan av de her slimline-kortene. For du får til å lage, du kunne sikkert gjort det her med die som du har hjemme også, da, men nå er de på en måte målt ferdig. Så det er jo egentlig ganske emmevennlig. Det er ikke sånn at jeg må sitte og måle for hand, eller det er bare å kleske ut og få det ut. Så må vi ha litt bling. I mitt hode er det ingen juleprosjekt som blir bra uten litt bling, eller halvperler, eller dotter, eller ja. Og så gikk jeg og fant meg noen andre slimline dicer som jeg har. Fordi at jeg vil ikke bruke det samme som jeg brukte på fremsida da. Fordi at jeg synes liksom ikke det. Jeg fikk det ikke til å bli sånn som jeg ville. Så i stedet for å josse på da, så tok jeg en annen som var, passet helt fint inn i det kortet her også. Dette stemplet fra papirdesign er ganske brukt, så den er ikke så veldig god i den limgreia på baksida. Eller heften. Så da tar jeg bare en våtserviett og så tørker jeg over og så sitter den gullet god igjen. Så bruker jeg Versapine brun
Brunsvart. Det er sånn fallen laws, fallen løv, for å si det på norsk da. Så tar jeg på dobbeltsidig teip på alle delene mine. Dette er et kort som mora mi skal ha, så derfor er det ikke så veldig stort skrivefelt. Og hun klarer ikke å skrive lange brev lenger. Det er det helst til også fra hun klarer å skrive. Så derfor så bruker jeg stempel inn i alle hennes kort. Det er jo egentlig ganske koselig da. Det er jo det nå, at man er tenkt på, tenker nå jeg. Men det er jo det som er så fint, og det har jo jeg merket nå i de siste. Nå lager jeg ganske mye, og jeg er kanskje av og til litt sliten i hendene nå, så jeg er litt skjelven. Og da merker jeg at jeg legger det veldig fort feil på. Så det er et par prosjekter jeg faktisk har reddet nå, fordi at jeg har lim under den dobbeltsidige teipen. Og mange spør, ja, men hvorfor bruker du ikke bare lim? Nei, for jeg synes at det blir for vått. Det er ikke som at den dobbeltsidige teipen han tar av litt for den fukten som kan bli. Så da er det bare baksiden igjen da. Der også har jeg vært og hentet fra en annen serie. Det er den samme Contour Creation. Ja, jeg måtte... Nei, det der er ikke det. Det der er Bella, Gio Bella. Det så jeg jo nå når jeg så bak siden. Jeg synes liksom det alltid må være litt rønne punkt på bak siden også. Og denne julenissen, den har jeg også fått hos bestisen min og Linn. Jeg lagde masse fine sånne juleting som jeg kunne bruke på årets produksjon. Så jeg fikk julegave i fjor. Så må vi ha litt grann, dotter inni. Jeg tenkte jeg skulle legge litt dotter inni de snøfnuggene hvor vi så det. Da var jeg ferdig. Da har jeg laget meg litt av scene. Jeg hadde egentlig fargelagt en snømann, men jeg kunne ikke finne den igjen. Jeg tror jeg brukte den uten at jeg husker det. Og de her papirene, det er jo Gio Bella. Og da var vi straks kommet i mål. Måtte bare ha noen stjernedotter. Jeg elsker de herene fra Marianne Design. De er lekkere. Men hvis du vil ha flere oppdateringer før jul, så er det bare å legge seg til som følger. Og trykk på bjella, så slipper du ikke å gå glipp av noe. Ha en nydelig dag. Ha det!